Hallo! Folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Altså, god morgen da, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag er jeg i Oslo, jeg befinner meg hos broren min, og jeg driter rett etter i går, det var en sinnssyk dag, men jeg er klar for å ta på meg en ny dag. Ok, la oss sette i gang. Hei, Thomas. God morgen. God morgen. Nå har vi spist en god brødskive. Med god eggrøre. Ja, jeg vil bare vise dem. Det var veldig godt, Thomas. Takk for maten. Det var hyggelig. Thomas, det var hyggelig. Mathieu, jeg filmer ikke. Jeg tar en gang til. Jeg filmer ikke ansiktet, det skal gå bra. Jeg tar en gang til. Ok, vi tar en gang. Nydelig. Ok, ha det, Thomas. Ok, ha det. Ny dag. Ny mulighet, folkens. Nå er jeg her i Spansk gate. Jeg har kommet meg ut fra broren min. Jeg skal nå møte Ole Martin og Trine, som jeg skal filme en liten video med, tror jeg. Så blir det sikkert hyggelig. Nå er jeg midt i Grønløkka. Det er jo sånn shady strøk, se her. Men det er greit. Så nå er det bare å gå ned til sentrum, ta cirka en 5 minutters tid. Og så, ja, møter denne brune. Det blir sikkert en interessant dag, så jeg bare følger med videre, folkens. Oi, hva faen? Hvem er dere? Oi, det er Trine og Martin. Jeg ser ingen ting, fy faen. Her blir blitt, ja. Skal jeg gå ut, eller? Skal jeg gå over? Nei, ja. Nå, søt da. Nei, det er hardt, da. Faen, hvor mye det. Åh, shit, det er faen. Nå venter jeg til å holde den her. Jo, det er så langt ned. Det er kjempe. Nå hopper du da. Det er ikke noe trulig. Jo, fy faen. Sole Martin har nå kommet til en ny bransje. Det er dildobransjen. Hva faen? Hva har du å si til deg? Vil du bruke det? Ikke ta med! Jeg vil... Ja, Matte, du sjekker. Så får du følger om... Hei. Hva er planen nå, Trine? Hva skal vi nå? Jeg vil dra hjem, altså. Nei, vi skal film, sketch, tennisekanal. Ja. For hjelp av Ole Martin. Thanks. Thanks, babe. Babe? Yeah. Thanks, babe. Nå skulle Kjell ha vært der! Negd, negd, pie. Hva betyr negd? Negd er fornøyd. For negd, for negd. Ok, ok. Hvis jeg ikke skulle måtte drikke brus på. Jeg vil drikke på sannsynlig. Gjør det igjen. Jeg funker da. La meg prøve. Jeg vet ikke om du klarer det, for det er bare enkelt
Det er når du... Det er så sjukt hårdt. Når du ikke vil ødelegge... Ja, så nå sitter vi på... Så da har jeg pakka, og vi klart å fære til Oslo S. Nå er det Trine som turte å dra. Ja. Ha det bra, Trine. Du får en god tur når du flytter hjem. Nå at du bare ikke må flytte og gi mer osene, og skal ta med det på flyet. Hey bro, I had a great day, yo. Nei, ok, sorry. Jeg hadde en utrolig bra dag i dag, det var en veldig hyggelig dag. Så look forward to the video we created today, cause it's coming out soon. Sorry. Nei, den videoen som jeg lagde sammen med Trine i dag, med Ole Martin, kommer nok ut denne uken. Så get ready for that. Ok, jeg skal slutte med det engelske jeg er nå. Uansett, jeg har et par ting å si før vi skal ta oss og avslutte vloggen, så bear with me, ok? Ikke gå da. Bear betyr liksom bli her. Jeg skal slutte med engelsken, sorry. Så. Først av alt, folkens, dere er nødt akkurat nå, gå og sjekke ut Sondre og Paps sin nyeste video, for dem har nå lagt ut en ny blogg fra Gullsnutten, der jeg er med i den litt rann, så tok en sånn liten intervju med meg da. Må gå og sjekke ut det, det var veldig kult. Sondre og Paps er et par utrolig hyggelige karer, som jeg gleder meg til å få gjort noe arbeid med i den nærmeste fremtid. Hei, vennen. Skal si hei til bloggen? Ja, hei, hei, ja. Ja, si hei til bloggen. Nei, nei, ikke kos på kameraet mitt, jeg faller det. Og så tenkte jeg at vi skulle ta oss og kåre... Kåre, faktisk. Sorry. Vi skal ta oss og finne dagens notification shoutout. Wow! Dagens notification shoutout går til Ine H. Furuli. En jente som ser på kanalen min. Så tusen takk, Ine, for at du har på notifications. Og tusen takk til alle andre også. Så ja. Tusen takk, Ine, for at du har på notifications, og hvis du også har på, så husk å skrive hashtag ha på bildet. Så kanskje det er din tur til å få shoutout i morgen. Uansett, folkens, vi ses igjen i morgen klokken 15:00. Og frem til da. Vil du ha high five? High five. High five her. High five. High five. High five da. Ta den, ja. Ok. High five.